Hvem skulle trodd at en sliten Volvo fra 1966 hadde noe med vår tid å gjøre? Og det har den vel strengt tatt ikke heller. Men det var det eneste som var tilgjengelig fra Rent-a-Wreck. En vis mann har en gang sagt at det eneste som er større enn kjønnsdriften i Norge, det er misunnelsen. Jeg skal, i denne bilen, plukke opp kjente personer og finne ut om bygdedyr og jantelov fortsatt herjer den norske folkesjela. Ja, god dag, god dag. Jeg er en stor beundrer av deg, Espen Skjønberg. Jeg beundrer deg også, Brinder. Det brenner. Brinner, ja. Hva er ditt forhold til jantelov? Ja, i Norge så har vi jo jantelov. Men i gamle dager, på Nasjonalteatret, så hadde vi noe som het jentelov. Altså, hva jeg tenker om janteloven, det blir liksom helt feil begrep, da. Jentelov? Ja, det var en flott lov som gikk ut på at kvinnelige skuespillere måtte ligge med instruktøren for å få roller. Altså, det er noe upresist, noe famlende over det, som ikke blir dekkende. Altså, når jeg snakker om hva jeg føler om janteloven. Er det noen i landet som du tror har tatt godt av janteloven? Ja, Gud bedre, det er uendelig mange dager som trykker janteloven til sitt bryst, som om det var en slags livebøye for havarerte drømmer. Og det er jo ikke bare naivt, det er jo direkte sjofelt. Jeg får den. Så en mann som har skrevet 6 bind om seg selv er for janteloven? Er det noen spesielt du sikter til? Altså for å si det sånn, hver eneste morgen så våkner jeg opp og ser meg i speilet og takker Gud for at jeg ikke våknet opp som Petter Pilgaard i dag heller. Ja, for det at jeg ikke fikk meg kritikk for et så åpenbart narsisistisk prosjekt, det vittner jo om at janteloven står alt for svagt i Norge, og det smerter meg. Ja, for mer jantelov vil gi deg flere oppslag. Det stemmer. Så du er for janteloven? Altså, spørsmålet er ikke om jeg er for eller mot janteloven. Altså, jeg har lyst til å svare litt mer konkret. For siden du er så vennlig å stille meg det spørsmålet, så kan jeg si at jeg tenker at janteloven, den rommer en kjærlighet som står som en usynlig signatur i treverket. Og det gjør den over vår ubarmhjertige hverdag. Ja, er du ikke enig? Er det rom for å være annerledes i Norge? Jeg vil ikke akkurat kalle det annerledes, men mer ulik andre. Jeg er ikke redd mer. Jeg er ikke redd for gammel overtro og gamle løgner. Fortell meg hvem du er, og fortell hva som har skjedd. La meg se din virkelighet med mine øyne. Ingen skal såre deg. Hva behager? Beklager, jeg er bare nøs. Kan du ta det en gang til? Men Gud, bedre, nå har jeg ikke tid til. Jeg skal få spille jobb om 5 minutter.